dette er historien om et norsk bilbyggeprosjekt, å bygge en internasjonal sportsprototype som er kvalifisert til å kunne gå sånne løp som Le Mans 24 timers, bygget i en garasje i Halden i Østfold i Norge. Et prosjekt som veldig mange mennesker i utgangspunktet var helt overbevist om at det var umulig å gjennomføre. Men som vi skal vise denne filmen, så er det slik at det viste seg fullt mulig å gjennomføre med masse innsats fra en lang rekke mennesker rundt omkring i bilmiljøet i Halden, og en utmerket fungerende garasje i samme by med gulvvarme og det hele, som gjorde at man også kunne holde på å bygge racerbil på vinteren. Det startet med at jeg var veldig lei av å jobbe på racerbiler som andre hadde bygget, og som var bygget på en til dels nokså lite presis og nøyaktig måte. Jeg hadde drevet på med bilsport i godt og vel 10 år da vi startet dette prosjektet, og hadde hatt en lang rekke forskjellige racerbiler som vi fant at vi måtte gjøre mye arbeid om igjen, på grunn av at materialet var dårlig og presisjonen i forarbeidingen var dårlig, og deler sprakk og gikk i stykker, og vi var, alle vi som drev på med dette, var egentlig ikke så veldig fornøyd med det vi kunne kjøpe, og heller ikke fornøyd med prisen relatert til kvaliteten. Så til slutt så bestemte vi oss for at vi skulle prøve å bygge en sånn bil selv. Og det er det denne filmen skal vise, hvordan dette byggearbeidet skred fremover. Det vi ser nå er da jiggen jeg laget i garasjen i Grimsrøen, som har fått det vi kaller monokokken, eller det selvbærende chassis, konstruert, sveiset og limt og naglet sammen av aluminiumplate og såkalt aluminium honeycomb, som er limt med epoksi og naglet sammen med flynagler, på den måten som man bygget topp internasjonale racerbiler på midten av 80-tallet. Her ser vi da en relativt ferdig monokokk oppe på bordet, slik den ser ut fra siden. Honeycomb-materialet var noe jeg fikk takket være at jeg hadde gode forbindelser gjennom jobben min med et internasjonalt legemiddel- og kjemikaliefirma som heter Ciba Geigy, som leverte den typen plater, laminat, honeycomb til flyindustrien, og så hadde de noe til over som jeg fikk handlet for en meget gunstig penge, og da hadde jeg råmateriale for å bygge min egen racerbil, og det var det som vi satte i gang med her da, ut på sommeren i 1987 da vi startet. Her er vi i verkstedet, beskriver litt detaljer av konstruksjonen sånn som den, så langt som den var kommet i september måned i 87. Kommer til å ligge over. Det var da, som man vil skjønne, mange, mange timer med fysisk arbeid, med klipping og skjæring og tilpassing, knekking av plateprofiler, sveising av komponenter. Men jeg tror i ettertid at kanskje vel så mange timer gikk med til å tenke ut løsninger, planlegge hvordan de skulle gjennomføres, og tegne og konstruere og beregne det som var nødvendig. Dette skulle jo bli et prosjektil med voldsomme fartsegenskaper, med en toppfart på en bit over 300 km i timen, og det sier seg selv at man setter i gang med et sånt prosjekt uten å være rimelig sikker på at materialet og metodene man velger er i stand til å tåle de belastningene som vil komme i sånne hastigheter. På dette tidspunktet hadde vi da chassis med ramme foran og ramme bak, og hjuloppheng i stor grad på plass, og for å vise hvor lite dette veier så fikk vi Jan Wang til å hjelpe meg å løfte. Jeg regnet med at hele konstruksjonen da veide rundt omkring 60-70 kilo. Og det er lett å drømme seg bort når man sitter oppe i det som skal bli en helt unik racerbil og forestille seg hvordan det skal bli å komme på banen og kjøre denne bilen. Relativt snart så ble det klart at vi trengte litt mer motor enn det jeg opprinnelig hadde planlagt. Jeg skulle bygge en enkel bil med en Ford BDA-motor på en 230-40 hestekrefter. Men Thor Holm, min gode venn, som nå dessverre ikke er blant oss lenger, han drev og kjørte rallycross på den tiden i EM-serien, og visste at den motoren han kjørte med i sin Ford RS 200, den
ble også brukt i internasjonal gruppe C, altså denne typen racing som vi skulle drive med. Og han kom med et kjempefint tilbud og sa at dette er motoren du skal ha, putt i den fine bilen du nå har bygget. Du kan ikke kjøre med 220 hester, her har vi bortimot 500 hestekrefter i den turboladede motoren. Det er den som skal inn i bilen din. Og som den personen jeg er, så ga jeg jo Thor full rett i at det var et mye mer spennende perspektiv, men det betydde ett år ekstra med arbeid, fordi at med 500 hester i stedet for 230-40, så måtte vi ha en større og kraftigere girkasse. Vi måtte ha mye større bremser, og da trengte vi større felger, hvilket medførte større hjulhus, stivere fjærer, andre støtdempere, mye større drivaksler, annen differensial, og så videre, og så videre, og så videre. Filmen her er tatt opp av min gode venn Terje Nilsen, som da var handelsråd i Moskva, og som reiste frem og tilbake mellom handelen og Moskva og Prag. Og hver gang han var i Halden, så tok han med seg en nymotens oppfinnelse som heter VHS-videokamera. Og han fulgte da byggeprosjektet med kamera hele veien, og jeg er naturligvis ufattelig takknemlig for at han gjorde det, fordi at vi har bildedokumentasjon av hele dette byggeprosjektet hele veien. Når jeg ser dette bildet her, så får jeg lyst til å si at dette er et portrett av kunstneren som en ung mann. Det pleier jo gjerne å signere sånn de kunstverkene som henger i gallerier rundt omkring da. Nå har vi fått bilen som et såkalt rullende sjassi ned på fire hjul og ned på gulvet i det verkstedet den ble bygget. Dette er ikke et verksted, det er en dobbeltgarasje ved huset mitt på Grimsrøveien i Halden. Det blir litt trangt etter hvert med både bil og råmaterialer og maskiner og utstyr og sveiseapparater og plateknekker og det hele, så vi fant ut at vi trengte mer plass etter hvert hvis vi skulle gjøre dette prosjektet, yte prosjektet rettferdighet. Så på slutten av året i 1988 så flyttet vi inn i verksted som vi hadde leiet oppe i Tistedal og tok med bilen litt opp og installerte oss der. Men her er det, som man vil se, en relativt komplett bil med bremser og hjulopphengning på plass. Og handelsråd Nilsen, som også er elektriker av fag, han har allerede begynt å strekke ledninger for det som skulle bli ledningsnettet i denne norskproduserte og norskkonstruerte racerbilen. Triangelarm oppe, triangelarm nede, støtdemper, fjær, styremekanismer, alt sammen byttet ut. Det er større felger, gått opp fra 13 tom til 15 tom diameter på felgen. Det er mye større bremser, det er et mye kraftigere hjulhus med større hjullagerdimensjon. Det er en helt annen opphenging av lageret som bærer hjulhuset der. Og vi har også fått inn øvre og nedre triangelarmer i mye kraftigere dimensjonert materiale. Det er også en helt annen innfestning på triangelarmene her nede i underkant. Alt sammen for å gjøre konstruksjonen mer stabil og mer stiv, som igjen har sammenheng med at vi nå har bygget en bil som skal veie godt over 100 kilo mer enn opprinnelig hadde planlagt, og som skal ha 200 hester mer enn de 250 vi hadde planlagt da vi la ut dette oppsettet for de mekaniske komponentene her opprinnelig. Bemerker her at jeg måtte bytte felger, som jeg sa, fordi at vi trengte større bremser for å bremse bilen med den vekten og det fartspotensialet den ville få med full gruppe C-motor og drivverk. I utgangspunktet så hadde jeg kjøpt et karosserisett fra en bil som heter Ecos gruppe C2 fra Storbritannia. Bare løse paneler i glassfiber, fordi at de passet med akselavstand, og jeg fikk også en kupé-topp som passet med prosjektet, så jeg brukte det som utgangspunkt med hjelp av skum og gips og plastikpadding og glassfiber, så lagde vi i løpet av en støvete vinter en plugg til karosseriet med dette Ecos C2-karosseri som utgangspunkt. Men Ecos hadde alltid hatt bremseproblemer med den bilen som kjørte på 13-toms felger, og de sa at de hadde ikke plass til større bremser, for hvis de skulle ha større bremser måtte de ha større hjul, og det var det ikke plass til under skjermbuene.
Men Terje Nilsen og jeg, vi tittet på tabellene til Avon som leverte dekk, og fant ut at de leverer et lavprofilsdekk i 15 tom diameter, som passer utmerket godt under de skjermbuene som vi hadde valgt, og som gir plass til mye større bremser. Så vi valgte 15 tom hjul og lavere profil på dekkene, og hadde ikke noe problem med bremsekjøling med den bilen slik den var. Og hvorfor ikke Koss gikk den samme veien? Det er en av de mange spørsmålene som jeg har kledd meg huet over i løpet av dette prosjektet uten å finne noe svar på. Her er turboenheten klar til å boltes på. Grenrøret her var også en saga for seg. Grenrør, eller eksosmanifold til en turbomotor, må lages i syrefast, rustfritt stål for ikke å sende glødeskall fra rust inn i en turbo som ville bli ødelagt. Men se, det var det ingen som kunne lage for oss, hverken i Norge eller etter at vi tok med bilen til England, så fikk vi beskjed etter 3 uker at «Sorry, det lar seg ikke gjøre å lage det der røret, vi får ikke det til å passe i den bilen». Så enden på visa var at undertegnet tok en standard eksosmanifold til Ford RS200 og snudde den 180 grader under opp, og skara og tilpasset flensen inn mot motoren og gjorde et løft her og der, i beste kirurgiske plastiske stil, og løste problemet på den måten. På samme måte som vi mange andre ganger i tekniske dilemmaer fant en grei løsning selv, etter å ha brukt bare vanlig norsk og østfoldsk sunt folkevett, og kunne finne løsninger som ekspertene egentlig ikke ga oss noe svar på. Det er vi i ettertid litt stolte av at vi fikk til det. Her er pekestokken ute og beskriver bakre delen av bilen, drivverk, motor, girkasse, girmekanisme. Hjulgeometrien ble beregnet av en datamodell i et firma som heter Geoscan i England, og det var veldig avansert på den tiden å finne ut nøyaktig hva man skulle gjøre for å optimalisere hjulgeometrien. Men det medførte blant annet at det ble veldig trangt mellom nødvendig girmekanisme og innfestningspunkter for triangelarmene til hjulgeometrien bak. Men vi løste noe det også med fil og omtanke og et universalledd, så gikk det også an å få til. Nå er vi på lille nyttårsaften 1988, og vi er i ferd med å trille bilen ut fra garasjen i Grimstrøen og inn i henger for å sette den opp i det verkstedet vi nettopp hadde flyttet inn i. Og om et lite øyeblikk så skal vi få se unge herr Nilsen som prøvesitter bilen utendørs i friluft. Og han ser det ut som han liker det han opplever når han får satt seg ned i denne bilen. Vi ser fortsatt uten karosseri på. Karosseriet som var rødlakkert ligger igjen inne i garasjen og er ikke montert av praktiske grunner når vi skal frakte. Men man ser jo hvor liten og kompakt en sånn gruppe C-bil faktisk er. Det skal sies at C2 Cheek var den letteste legale C2-bilen. Det var en minimumsvekt på 700 kilo, og vi måtte legge i litt ballast for å komme opp dit, og så vidt jeg vet var det ingen andre C2-biler som var under 700 kilo den gangen. Så vi var veldig, veldig fornøyde, både Terje og jeg, med resultatet av all innsatsen. Og alle flybillettene mellom Moskva og Fornebu, som det var den gangen. Her er Nilsen i ferd med å sveive på rattet og se som han finner seg godt til rette. Terje hadde kjørt veldig mye internasjonal go-kart før vi begynte på dette prosjektet, og hadde nok svært lyst til å kjøre racerbil også, men med arbeid som en kompliserende faktor så ble det ikke alltid så lett å få til det. Nå er vi på utstilling, det er Halden Motorshow 1989, og bilen var akkurat så ferdig og nylakkert at vi kunne trille inn og vise den fram for publikum for aller første gang. En liten historie her også. På forvei, før Halden Motorshow, så hadde Handelsråd Nilsen fra Eksportrådet kontaktet Ford Motor Norge og spurt PR-sjefen den gang om de kunne være interessert i å komme og titte på denne norskbygde racerbilen som hadde Ford Motor. Og ble veldig bryskt avvist og nærmest latterliggjort ved at denne daværende PR-sjefen sa at det var ingen i Norge som kunne kjøre en sånn type bil engang, og alldeles ikke snakke om å tenke på noe så dumt som å prøve å bygge en. Og da så altså bilen ut sånn som den gjør her, og var
noen få uker unna å kunne testkjøres for første gang, men PR-sjefen visste at det var et prosjekt som var umulig å gjennomføre, og vi hadde jo stor glede i å bevise at han tok veldig feil i den vurderingen der. Det skal også sies at det var veldig nær innpå at jeg tok og satte kamdekselet på motoren, hvor det sto Ford, de store støpte bokstaver, inn i fresen og freste bort hele Ford-navnet. Så frustrert var jeg av den behandlingen, den arrogante avvisningen som ble utsatt for fra Ford Motor Norge den gangen. Det ble oktober. Det ble oktober i 1989 før vi endelig var så langt at vi kunne prøve å kjøre bilen. Det er en lang rekke med småting som skal i orden før bilen kan kjøres, og dette tar tid. Her sitter jeg og monterer baklyktene på plass siste kvelden før vi har boket den nye banen på Rudskogen for å testkjøre første gang, og det er 31. oktober i 1989. Vi lastet opp bilen på henger på morgenen etter. Det var en lørdag. Og Terje kom med sin Volvo stasjonsvogn og koblet på hengeren når vi skulle kjøre til Rudskogen og starte opp å kjøre denne bilen for aller første gang. Men vi kom ikke så svært langt før det begynte å snø, såpass kraftig at hele riggen holdt på å skli av veien på sommerdekk. Og vi måtte stoppe bare en kilometer eller så fra verkstedet og ta inn på verkstedet til Thor Holm. Vi tok bilen av hengeren og startet den opp ute i friluft. Men vi hadde ikke pigdekk og heller ikke kjetting å legge på, så noe kjøring ble det ikke den dagen annet enn akkurat litt frem og tilbake utenfor verkstedet til Thor Holm. Bemerker at Nilsen var så smart den gangen at han brukte hørselvern når han skulle fyre opp racerbilmotor. Undertegnende gjorde ikke det, og betalte prisen for den slags lettsindighet ved å ha betydelig svekket hørsel et par ti år etterpå. Nå er vi ute og prøvekjører. Det ble mye prøvekjøring mellom løpene med denne nye bilen for å kunne finne ut av hvordan den fungerte og hvordan den skulle prepareres og settes opp. Akkurat her er det jeg som kjører med en Hart-motor etter at vi fikk beskjed fra svenske myndigheter at vi fikk ikke lov å kjøre med turbomotor, for det gikk noe litt for fort. Så vi installerte en Hart-motor som skulle være på 320 hester omtrent. Og den viste seg ved å sette den i benk etterpå at den bremset 188 hester, så det var ikke den store farten i den motoren som vi hadde forventet. Men vi fant jo mye ut om bilen ved å teste. Alle som har kjørt bilen, og det ble etter hvert ganske mange, spesielt en del toppnivå norske racerkjører, var enige om at bilen var meget lettkjørt og hadde meget gode veiegenskaper. Og til denne dag så diskuterer jeg med meg selv hvorvidt det bare var begynnerflaks som gjør at den var så bra å kjøre, eller om jeg faktisk hadde gjort en veldig bra jobb med konstruksjonen av bilen. Men det er jo et sånt spørsmål man aldri får noe svar på hvis man ikke bestemmer seg for å bygge en radikal bil til og se om den fungerer like bra. Her er vi på Mantorp Park ved Linköping og har også en testdag hvor bilen får strekke ut skikkelig. Jeg kjørte den litt selv først, og så overtok Børre Skiaker. Og Børre Skiaker, som da hadde kjørt et år profesjonell formelbil med spons fra Marlboro, han kjørte så fort på den testingen at bilen var etter hukommelsen min nesten 9/10 sekunder raskere enn runderekorden for denne klassen bil på daværende tidspunkt, et 17.7. Og Børre var imponert og forpliktet seg til å skaffe et sponsorbudsjett slik at vi kunne gjøre en ordentlig satsing og kjøre internasjonalt med bilen i året etter. Og første trinn på veien var en avtale med Mölnlycke som skulle sponse oss. Bilen ble da lakkert i Mölnlyckes farver, blå, hvit, rød og gul, og presentert på et høyfjellshotell i forbindelse med et arrangement som dette firmaet hadde. Og fraktet opp og ned dit og satt inn på hotellet med transportbussen vår og til min selvkost. Og det som kom ut av det sponsorprosjektet, det var 20 kartonger med Tork 909 tørkepapir. Det var det hele sponsorbudsjettet for det som skulle bli sesongen 1993.
Og det var veldig få dekkfabrikanter som ønsket å bytte ferske racingdekk mot en del kasser med tørkepapir, det skal sies. Vi hadde ikke noe særlig lykke med oss i forsøk på å skaffe sponsormidler i bytte mot tørkepapir, uansett om det var veldig bra tørkepapir. Her er vi på Anderstorp. Børre skal kjøre løp. Jeg har personlig skrubbet av Mølnykke-fargen og lakkert bilen hvit over det hele helgen før vi skulle kjøre. Og bilen gikk fort, men vi hadde et understyringsproblem som viste seg å bero på to helt nedslitte støttdempere framme. Så bilen vasket ut med forhjulene. Og Børre mente at det lå 2 sekunder på runden i at den understyrte så fart. Han mente da at det var en grunnleggende konstruksjonsdefekt i forstillingen, og jeg var ikke uten videre klar til å være med på den konklusjonen. Så etter løpet så tok jeg støttdemperne og fant ut at de var totalt utslitt. Det var ikke noe dempeffekt i det hele tatt, så at bilen understyrte var jo selvsagt ikke det minste nødpleie. Men Børre kjørte seg opp. Her er han på 4. plass totalt i et felt på 16-17 biler. Han kjørte seg etter hvert opp til 3. plass, men da gikk det galt. For han hadde en veldig kraftig duell med Alf Eng, som ligger foran her. Og ut på den såkalte 800 meters rakan på Anderstorp, hvor vi hadde hastigheter på veldig nær 300 km i timen, så toucher de to bilene hverandre i høy fart. Og bakhjulet til Alf Eng slår løs karosserifestet på siden av bilen, slik at hele bakstykket løsner. Lufta får tak under forreste kant av karosseriet og flekker det opp. Og karosseriet forsvinner bakover og drar med seg bakvingen i farten. Og da Børre skulle bremse for enden av langsiden fra 300 km, så har han ikke noe marktrykk bak i det hele tatt. Og bilen snurrer av banen, heldigvis bare ut i det svenskene kaller for torvmossen, ut i myra. Så det ble jo minimale skader, men det var veldig lei måte å avslutte et løp som lovet så veldig mye på. Vi hadde jo fortsatt ikke fått noen ordentlige prestasjoner og ordentlige resultater, selv om vi var veldig, veldig nære, og farten åpenbart var til stede. Her har vi litt smålandsk torvmosse som hadde samlet seg inn i bilen. Da Børre kom inn, så spurte jeg hva som hadde skjedd, og han sa at nei, det var bremsene som hadde forsvunnet. Det var hans inntrykk at bremsene var blitt borte, men det som skjedde var altså at han hadde mistet alt aerodynamisk marktrykk fordi at bakre del av karosseriet hadde forsvunnet. Her har vi fått Asbjørn og Magne, som den gang var med som mekanikere. De har teipet og rettet og vridd og ordnet, og bilen er nesten klar til å kjøre igjen, med bortsett fra bakvingen som er knekt i to deler og er bare ferdig for skrotning. Så dette var altså slutten av året 1993, og vi hadde veldig raske rundetider og veldig løfterik fart på bilen, men vi hadde ikke noe penger å kjøre for, og Børre, som hadde vært profesjonell racerkjører, han var ikke uten videre villig til å gå med lue i hånd og be om sponsormidler, og det ble konflikt mellom oss av den grunn. Jeg syntes at han skulle kjøre bilen og være med som den var, og heller ikke veldig happy med at han lette etter grunner til understyringsproblem som lå på mekanisk nedslitte komponenter og ikke på noe grunnleggende designfeil. Men året etter var vi på Anderstorp og skulle delta i Inter-serien, som vi ser her. Og da var det Alf Eng som hadde kollidert med Børre på Anderstorp året før, og som ble veldig imponert over hvor godt den bilen jeg hadde bygd satt i svingene. Han kjørte veldig nær og konkurrerte med den, og gjerne ville prøve å kjøre den selv. Og vi stilte på Anderstorp i nok så knallhard internasjonal konkurranse, og med mye entusiasme og hjelpende hender, men uten reservedekk og med veldig beskjedent utvalg av reservedeler, så kjørte Alf seg opp til, så vidt jeg husker, 4. plass totalt, bare slått av 1 Indycar og 2 konverterte Formel 1-biler. Hadde en lang, lang duell med Kalle Rosenblad, som kjørte en 92 footwork Formel 1, som Alf slo i hjemmebygd bil fra Halden.
Og det var en fantastisk opplevelse å se at den bilen som hadde blitt til hjemme i garasjen på Grimsrøyda, var konkurransedyktig med alle disse store kanonene som kjørte løp rundt på kontinentet. Det var en stor dag for oss alle sammen. Her er Alf på vei til å kjøre kvalifisering, og gjorde det altså kjempeskarpt. På den lange langsiden på Anderstorp, som er 800 meter, så traff bilen turtallsperre, som jeg mener husker var på 8400 omdreininger på femte gir, lenge før langsiden var slutt. Og det viste seg etterpå at med de dekkene vi hadde, så var 8400 omdreininger med det femte giret tilsvarte 296 km i timen. Så fartsressursene var ganske enorme, det må man kunne mene. Etter dette løpet så skrev et tysk motorsporttidsskrift som jeg fikk lese at det var et norwegische Eigengebau som überraschte mit sehr starkem tempo. Og vi ble også invitert av arrangørene ansvarlige for Interserie til å være med på neste løpet i Prag, eller i nærheten av Prag i Tsjekkia. Men vi hadde ikke nåla i veggen og kunne ikke tenke på å dra dit. Men det var jo veldig moro at vi gjorde sånt inntrykk på proffene, at vi faktisk fikk både pen omtale i fagtidsskrift og invitasjon til å ta med bilen og kjøre mer i Europaserien. Her er Alf på god vei mot total fjerdeplass og beste sportsvogn, bare slått av formelbiler. Her har vi Johan Rajamäki i en Footwork Formel 1. Og bilen gikk som en klokke. Vi fant ut etterpå at Alf hadde kjørt så hardt på treningen at han hadde fått kokende bremsevæske på forhjulet. Ingen hadde kjørt bilen så hardt og brukt bremsene så hardt som det han gjorde da. Så vi lagde disse to neseboråpningene opp i nesa på bilen for å ta enda mer luft direkte inn for å kjøle bremsene. Det kom til å bli synlig på litt senere scener fra Anderstorp den helgen, og de såkalte Nakaducts, de ble værende på bilen så lenge den eksisterte, for den gikk så fort at bremsene ble varme hvis vi ikke hadde skikkelig kjøling. Her ser vi en meget nervøs teamsjef helt i venstre billedkant. Det er alltid sånn at man er mye mer nervøs når bilen går på banen uten at den selv kjører, enn når man faktisk selv sitter fastspent bak rattet. Sånn er det å være teamsjef, og det gikk hardt utover neglene den helgen der sånn. Men det endte jo altså strålende bra med det resultatet som ble, og vi var kjempegodt fornøyde. Riktignok hadde kløtsjen gått rett vest på transportbussen på vei ned til Anderstorp, så vi visste at vi ikke ville komme helt hjem med den. Så vi kom til Göteborg, så måtte vi ringe etter Falken, som kom med en svær redningsbil og heiste opp bussen i nesa, koblet fra mellomakselen og tauet hele bussen med racerbilen inne hjem til Tistedal. Men vi var så høye på adrenalin etter å ha gjort det så bra, at en sånn bagatell som en motor ut på en svær Volvo-buss og ny kløtsj, det var liksom pytt, det får man bare ta. Her er andre ting som er viktigere. Edwin, i en ungdommelig utgave, gratulerer Alf etter den strålende plasseringen. Klasseseier og fjerdeplass totalt. Og stallsjefen er også frem på og gratulerer og smiler jo såpass mye at det er nær ved at det bør flyttes to ører bakover for å få plass til det brede gliset. I det vi hadde sånn suksess, så ble vi invitert 14 dager etter til den nye Vålerbanen oppe ved Braskereidfoss mellom Elverum. Litt nord for Elverum. Hvor André Vestby skulle kjøre sin Formel 3-bil og sette runderekord som en slags demo. Men han hadde kjørt i fille motoren på sin Formel 3 Reynard uken før på Anderstorp.
Og kunne ikke kjøre, men han var borte og snakket med meg og var imponert over farten på bilen på Anderstorp og lurte om han kunne leie bilen og kjøre en demo og prøve å sette en runderekord på Vålerbanen, hvilket han gjorde. Og vi hadde et morsomt innslag med TV Norge som lagde en liten feature på oss. Og André fikk redegjort for de planene han hadde for sesongen 1995, som riktignok var litt premature, men det var moro å være på TV, og det var veldig moro å sette runderekord. Det var andre gangen at denne bilen hadde satt runderekord, eller andre banen den hadde satt runderekord på. Ja, Våler Raceway, som vi ikke viste forrige gang. Denne gangen skulle settes en banerekord med denne Formel 3-bilen, og vi tok en prat med vedkommende. Du tok motoren på Anderstorp og André Westby i den siste Formel 3-runden. Nå er vel sesongen så å si over for deg, men du har tatt en tur til Våler og skal kjøre C2-racer. Det blir en forandring. Ja, det gjør det så absolutt. Det var jo annonsert at vi skulle hit og prøve oss med F3. Når vi da ikke har motor å kjøre med, så har Fredrik Knudsen vært så snill å låne oss C2-raceren sin, og den prøver vi her i dag. Og vi er inne på det med at sesongen mer eller mindre er over. Jeg regner med at du allerede er i gang med planleggingen for neste år. Ja, vi har planene klare, og det blir også formelbil neste år. Du sier formelbil, det betyr, når du er så hemmelighetsfull, så betyr det vel at det er noe som går enda fortere enn Formel 3 da? Vel, vi har jo ikke helt bestemt oss for det enda, men vi får se an. Det er klart man drømmer om å rykke oppover i klassene, så det er bestandig en målsetning, men det er klart det er jo disse pengene som bestemmer. På Anderstorp regner med at du var en interessert tilskuer da Inter-serien kjørte med gamle IndyCar-biler og Formel 1-biler. Jeg vet ikke om du har noen kommentar til det. Jo, det var veldig interessant å se på, for å si det sånn. Vi er jo selvfølgelig veldig interessert i å kjøre Inter-serien. Det er penger du står på, rett og slett, men vi har en langsiktig planlegging om å være med og fighte der. Det ble ingen Formel 3, men derimot en C2, og uoffisielt så satte André Westby ny banerekord i underkant av 36 sekunder, som gir en snitthastighet på 150 kilometer. Men her kjører vi frem til start på Anderstorp. Vi hadde kjørt et løp i Sverige rett før og vunnet med turbomotor, og den slags gjør man ikke ustraffet som nordmann i Sverige. Så for dette løpet her fikk vi beskjed om at vi måtte putte på en sånn innsnevringsdyse på luftinntaket til turboen. Og det ble vi improvisert. Ansiktsuttrykket til Edvin og Birger sier alt om hvordan vi hadde det denne helgen. Vi måtte sette på en restriktor og kunne ikke programmere om elektronikken til motoren eller noe annet. Vi måtte bare sørge for at motoren ikke fikk luft. Og fra å bremse 450 hestekrefter og sånn, så tenker jeg vi hadde i overkant av 210-220 hester. Og farten var jo deretter. Bilen var 700 kilo tung, så den skal være som gruppe C2-bil, men så fikk vi altså da restriksjoner på motoren, sånn at motoren i praksis ble begrenset til å yte mot en effekt som var halvparten av det den skulle ha kjørt med, og da hadde vi jo ikke den samme farten i konkurranse med biler som har et annet forhold mellom bilens vekt og motoreffekten. Men André gjorde hva han kunne allikevel. Vi ser på filmen fra innbordsmontert kamera, som vi skal se et litt øyeblikk, at han i frustrasjon vrir og vrir og vrir på turbo-ladetrykksrattet, men uten at motoren svarer noe mer på det. Den får jo rett og slett ikke noe luft inn i turboen, den stakkars motoren, så den har ikke noe mer å by på med hestekrefter. Det røret den satt på, og da var det plutselig en lavkomprimert 1800 kubikk sugemotor, og da var det ikke noe særlig poeng å kjøre mer løp. Her har vi starten. André hadde tredje raskeste rundetid, selv med denne restriktoren på turbomotoren, så hvordan dette hadde gått med vanlig ladetrykk og luftmengde inn i turboen, og de 440-50 hestene vi skulle ha, det er jo temmelig åpenbart at han skulle ikke hatt noen problemer med å utkonkurrere dette startfeltet her. Men sånn ble det altså ikke. Det ble en skuffelse for oss alle sammen, men det er sånn man da opplever og må være forberedt på. Her er det like før starten går, og Westby er på hugget med hånden på girspakken. Og så er han veldig tidlig ute med å gi gass i forhold til den bilen på innsiden, så han er en rød Chevron med hardmotor. Men så gir André litt plass i utgangen av svingen, og så får han seg en dulp fra samme Chevron, og så mister han tredjeplassen. Han tar igjen det ganske snart, men
Han mister nok litt fokus på kjøringen på grunn av at motoren ikke svarer sånn som han forventer. Det går utover hele følelsen. Han ser at han vifter helt frustrert til oss inn i depot når han kjører forbi. Han ser at dette drar jo ikke snerken av grøten. André nede og girer midt i svingen, og det er noe han normalt aldri vil finne på å gjøre, men han svarer ikke motoren på den pedalen han sitter med under sin høyre fot, så dette er et studium i frustrasjon inni en racerbil. Ikke desto mindre så bremser og går det veldig bra denne bilen allikevel, selv med 200 hestekrefter mindre enn den skulle ha hatt. Han kjørte seg opp til tredjeplass allikevel før turboslangen ble blåst av. Her har han fått veldig bra heng på tredjemann, vifter fortvilet til oss inne på depoveggen og sier at jeg kan ikke gjøre noe mer, bilen har ikke noe krutt. Ikke desto mindre så ligger han seg bak denne bilen her og ligger i slipstrømmen og får litt fart opp og drar ut og kjører pent forbi opp på tredjeplassen. Vi bytter scene og drar til Kinnekullering, som er den aller første banen jeg deltok med, på med noen racerbil. Vi hadde nå hatt vinteren 94-95 på oss til å finjustere bilen, inkludert å rekalibrere motoren for denne luftinnskrenkningen, som gjorde at vi fikk igjen noen av alle de hestekreftene vi hadde måttet gi fra oss. Vi har Volvo-bussen med ulakkert glassfiber bakdører, og det nye to-elements bakvingen, som ga et marktrykk i størrelsesorden 400 kilo ved over 160 km i timen. Ganske anselige krefter ut og går når man bruker luften rundt bilen til noe konstruktivt. Birger i rød kjeldress, han er alle mulige steder og gjør alt mulig på denne bilen og har en utrolig entusiasme for å hjelpe til å få dette til å fungere, og denne dagen ble vi alle sammen belønnet på aller beste måte. Bilen vekket jo alltid oppsikt. Det er ikke mange gruppe C-biler i Skandinavia, og slettes ingen som er bygget i Skandinavia i sin helhet. Det har jo aldri skjedd hverken før eller etter. Vi ser her veldig tydelig de såkalte NACA-ducts som tar inn luft til bremsene. Det er doble sett, for det er en vanlig slange nede ved siden av kjølerinntaket, og i tillegg den trakten litt oppe på nespartiet som tar inn enda mer luft til bremsene. Men vi hadde ikke mer bremseproblemer med bilen etter at vi sørget for tilstrekkelig luft inn. Her kjører André kvalifisering. Han fikk lov av meg til å kjøre to runder, for vi hadde et sett med gamle slitte dekk, og fordekkene begynte å bli veldig slitt, og vi skulle kjøre løp på 20 runder, og han fikk beskjed han skulle kjøre en utrunde, og så kan han kjøre en eller høyt to runder med fart på for å sette en tid, og så skal han kjøre inn igjen, sånn at vi ikke skulle slite ut dekkene før løpet. Her kommer han inn etter å ha satt en rundetid som var rundt omkring sekundene raskere enn nest raskeste kvalifiseringstid. Vi var veldig godt fornøyd og litt forventningsfulle, men samtidig da forventningene dempet av den stadig tilstedeværende bekymringen for at noe skulle gå gærent, som det jo så mange ganger hadde gjort før. Og vi hadde dårlige ressurser, lite eller ingen reservedeler, ingen reservedekk, ingen reservemotor eller girkasse, og var veldig, naturligvis veldig klare på hvor mange elementer som kunne gå galt. Men at bilen i seg selv fungerte og hadde farten inni til å være en vinner, det var vi egentlig aldri i tvil om på det her tidspunktet.
Nå kommer Birger fra speakertårnet etter å ha hentet tidene for kvalet. Han smiler fra øre til øre, han også. Og det var veldig tydelig at det var pole position til Norge i Sverige. Selv med restriktor på turboen så gikk det så fort at vi, med respekt å melde, kjørte skjorta av konkurrentene. Og så er det siste timen før løpet skal starte. Da har man sommerfugl i magen. Det har sjåføren, men det har også teamet. Særlig når sjåføren skal stille i pole position og er favoritt til å vinne. For aller første gang så kjenner man veldig godt på en særdeles aktiv sommerfuglbestand inne i øvre del av mavetrakten. Her er vi klart til å kjøre ut til start. André står og konsentrerer seg på venstre side. Klarte å stille til start som favoritt og starte i pole position. Her er starten gått, og André gikk rett opp i ledelsen og bare strakk fra konkurrentene til han hadde en ledelse på rundt omkring 7-8 sekunder, og så tok han hensyn til at dekkene var av fin årgang og svært slitte. Han kjørte akkurat så fort han måtte for å holde den ledelsen på det nivået, for å komme i mål uten å risikere å ødelegge dekk. Og stallsjefen filmer fra indre bane og er svært nervøs på dette tidspunktet. Her passerer vi med noen få runder igjen. Og spenningen stiger og stiger ut på enda en oppløpsside. Two laps to go. Nå knyttes alle fingre og tær og krysses så det holder. Og så kommer siste runden, og så er vi hård. Ja, endelig, der satt den! Det skal jeg ta med hjem til kjæringa! Men livet har oppsider og nedsider, oppturer og nedturer. Med sånn suksess som jeg hadde hatt nå, med både seier og runderekorder og det hele, så skulle vi kjøre et nytt interserieløp. Det var en uoffisiell Europamesterskapsserie den gangen for sportsbiler, og Alf Eng, som jo hadde kjørt veldig fort med bilen før, han gjorde en avtale med meg om at vi skulle splitte kostnader for å delta på Donington Park og kjøre interserien der. Og Alf er en veldig dyktig racerkjører, og som hadde og har min fulle tillit. Så jeg så frem til at på denne banen, som er veldig mye raskere enn banene vi har hjemme i Skandinavia, så burde denne bilen virkelig kunne komme til sin rett. Men som du ser, så da vi skulle kjøre kval, så var det skikkelig bløtt. Det regnet. Og regnværsdekkene vi hadde med til bilen denne gangen, de var kjøpt inn av meg i 1988, og dette var altså 1995. Så det var årgangsregnværsdekk vi hadde. Vi hadde ikke penger til å kjøpe mer dekk, så enkelt var det. Bilen er dekorert med en hovedsponsor som sier «Quit now», og det var altså en liten respons fra min side på å nettopp ha vært på Silverstone, britisk Grand Prix, samme sommer, og blitt nedrent av langbente småjenter som trippet rundt i lårkort utstyr og delte ut gratis produkter fra Marlboro og Rothmans. Og jeg opplevde det så provoserende at jeg snakket litt med Statens tobakksskaderåd og sa at skal ikke dere gå inn med noen penger for å drive en kampanje i motorsporten for å prøve å motvirke den her sigarettdominerte reklamen som vi har. Og de sa noe tja og ha og nei og det hele, men jeg lagde nå en vinyldekor som Ola her viser for en gjeng med røkende konkurrenter, hvor det står «Quit now» på nesa på bilen og en sigarettstump i midten. Noen penger var det ikke, men det var ganske gøy. Som for øvrig kan sies om det meste av det jeg har drevet på med i motorsport gjennom alle disse årene. Så venter vi på å kjøre ut igjen da, i bløta. Alf Eng har overhalt motoren og hatt den på bremsebenk, og den bremsebenken hans den leser til 380 hester på hjulene. Og den motoren her, den bremser 380 hester på hjulene allerede ved 6000 omdreininger. Når man vet at motoren har
makshester ved 8200 anbrenninger, så kan man glatt regne ut at her var det nok en bra bit over 500 hestekrefter i den motoren slik den var til dette løpet. Men hva hjelper det når det regner og dekkene er i stort sett å sammenligne med mahogni? Da risikerer man at konsekvensene blir veldig leie, som vi skal få se om et lite øyeblikk. Alf kjører ut for å kjøre kval. Banen er veldig bløt, selv om det ikke regner akkurat for øyeblikket, men det står jo store skyer med vann etter bilene når de passerer på depolangsiden. Det ble rødflagg på grunn av en smell ganske snart og kjørte inn igjen. Fikk noen minutter å tenke litt på. Jeg filmet litt på konkurrentene. Vi ser blant annet en relativt ny Silk Cut Jaguar XJR 11 som står inne i pitgarasjen. Riktig nok nå med en annen sponsor, for det var en privatanmeldt bil dette, men det var jo fabriks Jaguar Le Mans bil fra tre år i forveien. Og man har jo med en sånn bil en liten smule mer ressurser enn det vi har med hjemmebygd brakke fra Tistedal. Så er vi ute og kjører kvala. Vi står på depoveggen. Bilen går gjennom en S-sikksakk i øvre kant av bildet og kommer ut på hovedlangsiden forbi startmål. Og tømmer femte gir på vei ned der. Cheeken går her og går som man vil se. Fryktelig fort, selv om det er bløtt. Og Alf kjører jo som vanlig som en konge. Han er en glimrende racerkjører. Dette er en Lola. State of the art Lola Grand Effect bil som gikk forferdelig fort på bløtværet med sin mektige aerodynamiske marktrykk. Og så kommer Alf igjen, er litt ut på kanten der, men holder gasspedalen og hodet kaldt og fortsetter å kjøre fortere og fortere. Men neste gang rundt så går det et ørlite hår for fort. Vi ser her. Bilen kommer opp på kanten med høyre bakhjul og slipper taket, snurrer 180 grader og dundrer inn i depoveggen. Og i en sånn match mellom en racerbil og en depovegg i betong, så er det alltid depoveggen som vinner. Og her var det 1-0 uten tvil. Så sånn sluttet det. Men det skal også sies at ved obduksjonen etter smellen, når vi kom hjem på verkstedet med bilen, så hadde det fungert akkurat sånn som jeg hadde beregnet og konstruert, nemlig at hjulopphengsarmene foran og bak hadde virket som støtabsorberende soder og foldet seg sammen som trekkspill. Og selve chassis var helt intakt, jeg puttet i jiggen og det var ikke en millimeter ut av stilling. Og når man tenker på at denne bilen var i tredje gir, hadde smalt, og det gikk rett inn i en betongvegg, og der står sjåføren på høyre side og er akkurat like hel, bare litt lei seg, så må man jo si at vi har fått krasjtestet bilen, og at den bestod krasjtesten med strålende karakter. Selv om den har en liten smule mer negativ kamber enn den ble konstruert med på høyre bakhjul. Bilen er jo en liten smule redusert i forhold til da vi kom hit, men vi har jo vært her, vi har kjørt, og vi er langt fra vært sist. Det hadde bare vært veldig moro om det hadde holdt. Sånn endte dette eventyret i betongveggen på Donington Park. I ettertid så lagde jeg nye karosseripaneler, nye triangelarmer opp og nede, og hele bilen er egentlig nye paneler som er lakkert, og bilen er egentlig klar til å skru sammen igjen, men året etter kjørte vi inn til serie, eller rettere sagt, vi kjørte noe som heter Boss-serien i Storbritannia, Big Open Single Seaters, med en Renard Formel 3000 med den samme BDT turbomotoren i, som fikk en vannlekkasje på en bane som heter Alton Park, og smeltet helt og holdent. Så denne bilen er, som vi har bygd, den er brukbar for historisk gruppe C-racing, hvis vi finner en vakker dag tid til å skru den sammen og skaffe en motor som passer, så kan vi kjøre historisk racing.
I ettertid så kan man jo tenke at dette prosjektet var veldig optimistisk. Å kunne bygge en internasjonal racerbil, en liten dobbeltgarasje i Grimstadveien i Halden, med et budsjett som ikke ville holde de store budsjettene i Gucci-sko engang. Men vi viste jo at det gikk an, vi fikk resultater, bilen gikk fort, og bilen vant, og bilen satte runderekorder. På tross av at vi ikke hadde den berømte nåla i veggen å drifte bilen for. Så hvis vi hadde hatt litt grann økonomi, hvis vi hadde hatt anledning til å kjøpe et sett nye regnværstek og ta med oss til Donington Park, hadde hatt anledning til å ha med oss et sett med reservekarosseripaneler, reservefrontrute, en del småting som ville gjort veldig stor forskjell, og med det potensialet som var i bilen, så kunne vi kanskje ha kommet veldig mye lenger. Det var fryktelig mye frustrasjoner, fryktelig mye arbeid, målsomt masse timer, men det var også veldig, veldig gøy. Og når jeg tenker tilbake i dag på den perioden fra midten av 80-tallet til 1994, 20 år siden vi avsluttet, så ville jeg aldri ha drømt om og ikke gjort det samme om igjen hvis jeg hadde fått sjansen til å gjøre det på nytt. Så moro og så tilfredsstillende var det for meg, og helt sikker på at det samme kan sies for alle de andre som var med på dette helt spesielle og unike norske prosjektet.